Hei, alle sammen. Nå skal vi se om krefter. Det er punktet 3 i kapittel 9. Ok. Krefter. De kan bli sett som skyld eller skal ta et eksempel. Jeg står på bakken, og så det er en boks som jeg vil dytte bortover til høyre. Ok? En kraft er alltid mellom to gjenstander å gjøre. To objekter. I det tilfellet meg og boksen. Og så jeg utfører en kraft som er fra meg på boksen. Så det er veldig viktig at når dere skal snakke om kraft, at dere sier ifra hvem som gjør kraften, og på hvilken andre gjenstand. Så her er det kontakt. Mellom de to objekter. Og det betyr ikke at de to objekter må være i kontakt. Vi skal se etterpå mellom planetene, for eksempel, at det er krefter som virker mellom de to, selv om det er store avstander. Ok? Så hvis jeg dytter boksen bortover, jeg utfører en kraft som er parallell bakken, med en retning. Okay. En bil går mot høyre. Ok? Hvis jeg skulle presse eller skyve boksen til høyre med enda større kraft, ok? Jeg skulle lage en bil som er lengre. Ok? Med retning av fremdeles til høyre. Det eneste som forandrer seg, det er størrelse til pilen. Ok? Så jo større kraften er, jo lengre pilen er. Ok? Og så ikke glem, kraften er en størrelse og en retning. Ok? Det kunne også være, for eksempel, at jeg går bortover til venstre, og med en tau jeg vil dra en boks mot venstre. Dette er en tau, og så det er en kraft fra meg, eller fra tauet, på boksen, retning av til venstre, og den størrelse viser hvor stor er kraften. Ok? Så man må alltid skrive og tenke det virker en kraft fra. Og vi skriver det første objektet. For eksempel fra meg, på, jeg skriver meg her, på, og vi skriver den andre objektet i dette tilfellet boksen. Så alltid, det virker en kraft fra og så på. Ok? Det er veldig viktig. Vi skal se de forskjellige typer krefter som finnes. Vi har først tyngdekraft. Tyngdekraft. På grunn av gravitasjon. Ok? Jeg står på bakken. Det virker en kraft fra jorda på meg.
høyde ca. Den kroppen. Egentlig jeg skal ikke forklare hvor vi starter filen på. Men den er loddrett, ok, og peker nedover. Hvis et barn skulle stå ved siden av meg, og veier mindre enn meg, det skulle oppstå også en kraft fra jorda på barnet, og den skulle være loddrett, men mindre lang. Fordi barnet veier mindre enn meg, og kraften er mindre. Ok? Så to forskjellige lengder. Fordi det er to forskjellige størrelser. Kreftene er ikke like store. Men retningene er like. Ok? Så det virker en kraft fra jorda på meg. Og det er tyngdekraft for bokstav G. Stor G, beklager. Og det er alltid masse til objektet ganger tyngdeakselerasjon. Tyngdeakselerasjon. Dette er tyngde. Tyngdekraft, tyngde. Dette er masse. Og dette er tyngdeakselerasjon. Ok? Så ikke bland stor G og liten G. Ok? Vi skal komme tilbake til liten G. Men jeg kan komme til to eksempler. Hvis vi sier at jeg er 72 kilo. Og barnet er 30 kilo. Hvor stor er tyngdekraft som virker fra jorda på meg? Ok. Det er G orivje. Alik. Min masse. Masse til orivje. Ganger tyngdeakselerasjon. Min masse er 72 kilo. Ok, jeg skal skrive bare 72 uten å ta målene. Ganger tyngdeakselerasjon som er 9,81 over platen til jorda, men den varierer med høyde og andre ting. Men dere tenker at den er konstant på jorda, 9,81, og vi kan runde av og til 10 meter per sekund igjen. Ok? Så 72 kilo ganger 10. Da tyngdekraft som virker fra jorda på meg er lik 720 newton. Mens tyngdekraft som virker på barnet er lik masse til barnet ganger tyngdeakselerasjon. Og masse til barnet, det er 30 kilo. 30 kilo ganger 10. Og da vi får 300 newton. Ok? En annen kraft, det er normal kraft. Jeg starter igjen at jeg står på bakken. Det virker tyngdekraft fra jorda på meg, som peker nedover, og dette er tyngdekraft. Men siden jeg står i ro og jeg går ikke nedover, det må virke en annen kraft som presser meg oppover. Ok, og det er bakken. Det virker en kraft fra bakken på meg. Den er loddrett, motsatt retning, men samme størrelse som tyngdekraft. Pilene må være like lange
for at jeg står i ro på bakken. Ok? Så det er normal kraft. En overflate, hvis en gjenstand står på en overflate, overflaten har en kraft. Det virker en kraft fra overflaten på det objektet. Ok? Motsatt retning enn tyngdekraft. En om hvis jeg gjør en gjenstand som glir på en skråplan, det virker først tyngdekraft. Det virker normal kraft. Og det virker også friksjon. Ok? Boksen eller gjenstanden beveger seg nedover. Ok? Jeg setter farten i blå farge. Og friksjon er alltid retning, det motsatte av bevegelsesretning. Ok? Så i dette tilfellet opp mot til venstre. Og vi bruker store. Så den tredje friksjon. En gjenstand som faller har friksjonskraft på seg, og det er luftmotstand. Ok? En annen kraft, det er snor kraft. For eksempel, jeg attacker. Takk. Jeg gjør en tau, og så her er det en kule, blu kule, som henger på et tau. Ok, det virker to krefter. Først, tyngdekraft fra jorda på blu kule. Også snor kraft fra tauet på blykulet. Motsatt retning. I dette tilfellet vi bruker stor S. Og det må være samme størrelse som tyngdekraft med motsatt retning, slik at blykulet er i ro. Ok? Nå, hva sier Newton? Lover. Vi tar den første. Den første sier at hvis for eksempel en gjenstand er i ro uten fart, okay? Det er fart av null. Det er ingen fart, den ikke beveger seg. Ok? Hvis det oppstår ikke en kraft på gjenstanden, den vil være i ro. Ok? Ingen krefter. Ok? Eller summen av kreftene er null. Så gjenstanden skal være i ro. Den
Den andre punkt i denne loven